Jeg har nok alltid vært en mammadalt. Jeg enebarn. Mor var enebarn. Vi trivdes best hjemme. Det kom aldri noen på besøk til oss. Men så døde mor, og da begynte de å komme. Vilt fremmede mennesker som absolutt ville snakke med meg om livet mitt. Herregud, hadde de ikke sin egne liv å snakke om? Det selvfølgelig storsinnet av den norske stat å stille lokaler til rådighet for personer som inne i en litt hektisk fase i livet. Men alt jeg ønsket var å få være i fred. Og det verste med Brøynes var det evinnelige maset om å skulle åpne seg. Snakke ut om mor og meg og vår intense tosomhet gjennom nesten 40 år. Bedre ble det ikke da Gunn tvang meg til å dele rom med en slags orangutang som bare var opptatt av nakne damer og mat. Du, jeg har ikke så greit her, jeg heller. Snart 40 år, jeg har aldri pult. Og halve livet foran deg. Det vet jeg ikke noe om. Det eneste jeg vet er at jeg har halve livet bak meg. Bo på gærnehus. Jeg har aldri pult. Ikke noe mase med deg, veldig oppskrytt. Oppskrytt? Er puling oppskrytt? Puling, det blir man veldig fort lei av. Kommer aldri til å bli lei av å pule. Jeg har aldri hatt mange venner. For å si det som det er, så har jeg aldri hatt noen. Men det var jo tydelig at Kjell Bjarne hadde behov for en slags åndelig veileder. Det var helt tilfellig. Jeg jobbet som anstyrmann på SS Norway. Seilte vi rundt i Karibien, og der kom jeg innom et bedre bordell. Fy faen med nakne damer. Jeg imponerte med gressene sånn at de glemte å ta seg betalt. Fy til helvete! Kjell Bjarne satte tydelig pris på mine kvinneerobringer. Han var så begeistret at han fortalte om dem til Gunn. Elling har løyet for deg, Kjell Bjarne. Ljugi? Hvordan da? Er du ikke medlem av Bandidos? Ikke akkurat medlem, da. Men gi deg nå, da, Elling! Fortell om det! Hva med hun pulte på motorsykkel gjennom Drammen, da? Hva løgn, ja. Du er bare sjalu, Gunn. Men det gikk seg til, som han sier. De der damene på den der Palmøya. Den som drev og smørte inn både deg og seg selv med sånn der... Olje? Ja. Bare løgn det også. Det driter vel jeg, vel? Mener du det? Ja, bare fortell den en gang til. Kjell Bjarne sladret aldri mer til Gunn. Og etter 2 år har den norske stat bestemt at Kjell Bjarne og jeg skal flytte ut fra Brøynes og inn i vår egen trygdeleilighet. Hallo. På selveste Majorstuen i Oslo. Derfra skal vi prøve å ta steget tilbake til virkeligheten. Ja, du skal til. Ja, vi. Kjell Bjarne og jeg, vi skal til Oslo selvfølgelig. En vei. Er det flere veier? Så vi skal raskeste veien til Oslo. Der står Frank Åsli og venter på oss. Ja. Ja, Frank Åsli fra Oslo kommune. Ganske høyt opp i Oslo kommune faktisk. Du som jobber i NSB, du kjenner kanskje folk som jobber i Oslo kommune du også. Er det greie folk, vil du si? Det blir 130 kroner stykket. 130 kroner? Sist mor og jeg tok toget til Larvik, kostet billetten 25. Det var minst 30 år siden. Ja. Mm.
Elling, kom igjen da. Elling! Hallo! Elling og Kjell Bjarne. Gutta på tur. Er det du som er... Hallo. Hei, hei. Frank Åsli. Har du en pølse der? Har det gått fint? Fra Oslo kommune. Det så dæver jeg. Kom, kom. Hva var det hit igjen, sa du? Han heter Frank Åsli, Kjell Bjarne. Du er fra Oslo kommune? Stemmer det. Er du gift eller, Frank Åsli? Ja. Er det grei, Frank Åsli? Det grei nok, hun. Kall meg Frank, du. Hva heter han, Frank? Kjell Bjarne. Janne. Har han noen veninner, Frank? Kjell Bjarne. Kom igjen. Tredje etasje. Lemp av dere. Dere er hjemme nå. Her er det dere som bestemmer. Ingen av dere som har en ferdig hver kveld. Men fra nå av er det opp til dere å vise at dere fikser å bo alene. Handle, lage mat. Ta telefonen, ringe, gå ut, bevise at dere klarer å leve som vanlige folk. Og gjør dere ikke det? Det er noen andre folk som gjerne vil ta over denne leiligheten. Er det ikke noe å ete her? Nei. Det må du skaffe deg selv. Ut døra til venstre og bort gata. Jeg kommer til å dukke opp og se hvordan det går, og jeg digger streite avtaler og faste ramme. Og så, gutta, skal dere få hvert deres soverom. Kom igjen. Elling. Elling. Her. Her skal du bo. Og du, Kjell Bjarne, du skal bo her. Og sett nå fra deg den jævla bagasjen. Skal jeg ligge her? Ja, men ikke det er fint, da. Eget rom og greie. Jo da, det blir bra, vet du, Kjell Bjarne. Og så telefonnummer 9. Men husk at jeg har 10 andre å passe på, pluss dere. Akkurat som Jesus, det. Han hadde også 12 stykker han måtte holde rede på. Sånn! Og så går vi ut og får oss en matbede. Ja, slapp av. Oslo kommune spanderer. Kom igjen, Elling. Vi skal ut og hit av Oslo kommune. Vi har jo nettopp kommet inn. Altså, jeg begriper ikke hvorfor vi skal gå ut igjen. Dette er et nydelig hjem, og så skal vi hales ut for en eller annen matbit. Jeg tenkte at vi skulle gå og feire at dere hadde fått et nydelig hjem. Kjære venner, det finnes da ikke noe mer naturlig sted å feire at man har fått et nydelig hjem enn i sitt nydelige hjem. Vi har faen ikke noe å hit av på! Ja, ja, men da får Elling skaffe oss det, da. Elling! Så lenge jeg kan huske har jeg hatt 2 uvenner. Svimmelheten og uroen. Elling! Rundt hjørna. Kom igjen. Uansett hvor jeg går, så følger de etter meg. Jeg klarer meg selv, Frank. Nei. Dette er Frank Åsli fra Oslo kommune. Ja. Ta deg et stykke, Elling. Du må få i deg litt mat, du også, vet du. Nei, tusen takk. Jeg spiser ikke på kommando, Frank. Nei, greit. Men du har faen ikke kommet til for å sitte og glo i veggen heller, vet du. Jeg forventer at du kommer deg ut igjen.
Det er greit det, Kjell Bjarne. Nå blir det akkurat som på Brøynes, eller? Akkurat som på Brøynes. Nei, jeg har lyst til å høre, eller? Ja, vi kan godt høre, men ikke på det der. Det finnes bare én kanal. NRK P1. Har du bildet av mora di? Jeg tenkte hun kunne pynte opp her. Pynte opp med mora si? Fy faen, det kan du tro. Hvis mora mi kommer hit, så skal jeg pelme hun og han der forpurte stefaren min ut av det helvetes drittvinduet der. Jeg synes ikke du skulle snakke sånn om moren din, Kjell Bjarne. Hun har tross alt født deg og fôret deg og vasket klærne dine. Ikke mora mi. Jo, det er gjort. Har du aldri tenkt på å drepe mora di, eller? Hvorfor skulle jeg drepe mor? Faren din, da? Var han snill? Han døde jo far 2 uker før jeg ble født, Kjell Bjarne, men jeg tror mor likte han. Her er NRK Dagsnytt. Jeg er sulten, Elling. Ja, butikken er ut døren, til venstre, rett ned gaten. Flott innsats, Kjell Bjarne. Flott. Det er faen meg beste maten jeg har smakt, altså. Litt høyere. Enda litt mer mot deg. Så, der! Hjemme var det alltid mor som tok seg av det praktiske arbeidet mens jeg sto for ideologi. Det norske Arbeiderpartiet hadde aldri nådd sin posisjon dersom de ikke hadde hatt et våkent blikk for hva som var viktig og hva som ikke var viktig. Elling, kom deg i butikken. Nå har jeg gått hver gang. Du har faen meg ikke vært utenfor døra. Ja, hva har jeg gjort da? Har ikke jeg gjort noen ting? Hæ? Hvem er det som spiser all maten her i huset? Er det meg? Jeg synes i hvert fall vi skulle gå ut en tur, sånn som Frank maser om. Ja, på bar da, mener du? Ja, eller på kafé. Sånne steder som damene går på. Hvor mange ganger skal jeg si deg at det damene ønsker seg er nyvaskede og godt luktende menn? Ikke 14 dager gammel svette og tofis. Det er ikke 14 dager siden. Ja, 10 da. Maks 10. Det er siste gang jeg går i butikken i hvert fall. Feil nummer igjen. Elling! Kjell Bjarne! Er dere der, gutta? Ha. Hvorfor i helvete tar dere ikke telefonen? Ja, den er vel i stykker, da. Ja, jeg har ringt og ringt. Jeg har prøvd og prøvd, men den er helt kaputt. Skjerpingskar. Vi må ha helt streite avtaler. Hvis dette skal gå, så må jeg kunne slå på tråden, og da må dere ta telefonen. Kjell Bjarne? Ja. Det er vel greit. Så får vi ta telefontrening en gang til, da. Jeg må se for å rydde deg i verktøykassa mi, Frank. Nei, du blir med meg. Begge to. Kom igjen. Kom igjen. Når det ringer i telefonen, så plukker dere opp røret. Og så sier dere hallo. Ok? Elling først. Nå later vi som det ringer, ok? Ring. Ring. Ta telefonen. Du plukker opp røyret, og så sier du hallo. Kom igjen. Kom igjen, Elling. Hallo? Hei, Elling. Det er Frank som ringer. Hvordan går det med deg? Plukk opp røyret! Hallo, jeg er tørst. Takk, like måte. Veldig bra, Elling. Flott, Elling. En gang til. Kom igjen.
Hjemme var det alltid mor som tok seg av telefoneringen, så jeg kan ikke noe med det, Frank. For det første så mor din død, og for det andre så du hjemme hos deg selv, og nå det du som må ta telefonen. Ring! Snakk da, Elling. Snakk til meg, Elling. Det er helt unaturlig å stå sånn rett opp og ned med en liten plastning og snakke til et menneske du ikke kan se. Ja. Da får du se å komme deg ut av leiligheten da, og treffe folk. Jeg skjønner ikke hva som er vitsen med å ha en leilighet hvis vi skal drive og gå ut av den hele tiden. Hvis ikke du gjør som jeg sier, så har dere snart ingen leilighet. Du, Elling. Kanskje vi skulle begynne å gå ut sånn som Frank sier? Frank sier. Jo, men vi kan ikke regne med at damene kommer hjem til oss, vet du, når de ikke vet at vi bor her engang. Vi trenger ikke gå ut for å treffe damer, Kjell Bjarne. Hæ? En ting skal Frank ha honnør for. Han lærte oss nytten av å ha telefon. Å, så fint hvor du ringte. Jeg bare elsker sex. Nå sitter jeg her og koser litt med meg selv. Å, kjøtt puppene mine. Nei, nei, ja, stopp. Å, så stor og fin pikk du har. Ja, ja. Fire tusen kroner. Nå må dere velge, gutta. Fittepreik eller leilighet. Du treffer faen ikke folk med å høre på fittepreik på telefon. Kom igjen, gutta. Med den trygden dere har, så kan dere leve helt greit. Det snakk om prioriteringer. Nettopp det er det jeg har sagt til Kjell Bjarne. Ja, Kjell Bjarne har jeg sagt. Prioriter, prioriter, prioriter. Har jeg aldri hørt? Det har du hørt, Kjell. Det har du hørt, Kjell Bjarne. Hold kjeft! Siste advarsel. Vi må streite avtaler, faste ramme og tydelige fremskritt. Det var jeg som sa at vi skulle gå ut. Gå ut, gå ut, gå ut med 4000 minus på konto. Hvor skal vi gå inn da? Frelse seg med en suppekjøkken? Ja, men nå går vi på kino. Ja. Nei. Kom igjen, Erling. Nei. To mot en. Sånn er det bestandig. Men når tre voksne mannfolk tørner sammen, så kan jo tonen bli nok så røff. Det er faen meg den beste filmen jeg har sett. Fin film, Elling. Hva er det for slags tid vi lever i da? Jeg regner meg selv for å være et moderne storbymenneske med alt det innebærer av liberale holdninger, men jeg nekter å applaudere normoppløsningen. Du, det var jo bare en komedie. Skjønte du ikke at den var morsom, eller? Jeg skjønte at den ikke var morsom. Du har ikke skjønt noe som helst. Det er aldri noe som er bra nok for deg. Alt er gærent bestandig. Det har ingen hensikt å diskutere med deg når du er i det lune der. Ok, da går vi og spiser. Nei, Frank, ikke ut nå igjen. Det var du som absolutt skulle hjem for å drite. Offentlige toaletter har aldri vært min sterke side, Frank. Nei, jeg gleder meg jævlig til å se hva som er de sterke siden, Elling. Nei, du, det er røykfritt her. Få det bort. Nå er det slutt på å bure seg inne. Med alt for slakke tøyler her. Han blander seg opp i alt. Ingenting er bra nok. Men han spotter idealene mine. Skal ikke prøve å gå ut litt mer, da, sånn som vi gjør med Frank? Men bare oss to. Jeg er redd jeg også, Elling. Men vi har jo en ordentlig trygt. Vi lever bare en gang. Ja, la oss håpe det. Tanken på reinkarnasjon har ofte plaget meg. Jeg kan ikke forestille meg annet enn at en fyr som meg vil ha uendelig langt igjen til nirvana. Hæ? Ja, jeg glem det. Ja, vi kunne bare gå på den kaffen som ligger rett rundt hjørnet. Her om dagen så hadde de flesk å duppe der, Elling. Skikkelig sted, ikke noe dildal. Hvis det blir for ille, kan vi jo bare gå hjem igjen. Ja, eller løpe. Nettopp. Verre er det ikke. Her. Ja, her går jeg da.
sammen med en av livets aller enkleste apostler. Samtidig det en slags trygghet i å ha ham ved siden av meg. Pussy form for trygghet. Nå kan vi gå. Håper de har masse sprøstekt flesk. Flisk og tjukk duppe. Fy faen, jeg gleder meg. Vi skal ha to. Faen i helvete, de har ikke flesk å duppe! Skal det være noe å drikke, gutter? Faen, har du ikke flesk å duppe? Det er dagens, det er brun lapskaus, det. Du sa de hadde flesk å duppe her. Vent litt da. Skal høre med kokken her, ok? Gunn har sagt at du gir opp for fortelling. Du må ikke gjøre det nå. Jeg var totalt innstilt på flesk å duppe nå! Nå var dere heldige, gutter. Det var akkurat to porsjoner igjen. Hva er det du heter, da? Johanne. Tusen takk, Johanne. Bare hyggelig, det. Skal jeg hente litt vann til dere? Jeg håper det smaker. Beste maten du har smakt. Ja, den er ikke like god som den mor lager, men... Jeg skal hilse kokken og si det. Da blir jeg nok kjempeglad. Ja. Vær så god. Maker du stammer? Du, nå skulle Frank sett oss, vet du. Da hadde vel vært sånn noenlunde fornøyd. Han hadde vel ikke vært ordentlig fornøyd før vi hadde satt oss ved et langbord sammen med forskjellige mennesker fra fremmede kulturer. Tulling. Det er nesten sånn at vi skulle ha ringt til Frank og sagt at vi var her. Da hadde han blitt overrasket, da. Gjør det. Nesten, sa jeg. Få den. Kjell Bjørn, vi må gå. Gå? Hvorfor det? Vi må på to. Død, dassen er jo rett der borte, jo. Skal jeg følge deg, eller? Så forskjellige vi mennesker er. Her har folk gått alene på ski til Sydpolen, mens jeg må ta meg kraftig sammen for å krysse et restaurantgulv. Det er vel dette som menes med å sprenge grenser. Hallo, det er hos Åsli. Er det Frank? Du, det er meg. Yes. Elling.
Ringer du? Jeg skulle bare si at Kjell Bjarne og jeg, vi på stamkneipen vår nå. Ja, vi har nettopp slengt i oss en liten matbit. Det flesk og duppe her på fredager, og det ikke Kjell Bjarne vanskelig å overtale. Ja, det må jeg si. Ja, det kan du godt si. Bra, Eiling. Ikke sant? Bare bra damer nå, så skal ikke bare gå om og ta en telefon, Eiling. Aller siste. La oss heller suge i oss litt kultur. Hæ? Kultur med midt i ræva. Vi får se. I helvete! Det ikke sant! Tenk om den var levende, da. Hæ? Jeg må innrømme, tanken har streifet meg. Ja. Bjarne! Se der, da! Klokken bare fem. Jo, men... Du, spis opp kaken din i hvert fall først, da, Kjell Bjarne. Vær så god, Elling. Til meg? Ja. Hvis du ikke liker den, så går jeg og henger meg. På fritida. Se her, Eiling. Ser du, her sitter faen meg du og jeg. Du og han gule der. Du får få presangen din nå, du også da, Kjell Bjarne. God jul. Ikke bann på julaften da, Kjell Bjarne. Hvordan visste du at jeg ønsket meg den med hun blondina på? Jeg kjenner deg litt nå, vet du, Kjell Bjarne. Det den flotteste presangen jeg har fått noen gang, Elling. Like måte. Hva var det der da? Kjell Bjarne. Kjell Bjarne. Hey! Kom og hjelp meg! Det ligger en dame i trappa her! Hvem er det? Jeg vet det ikke, jeg vel. Er hun syk? Ja, hun kommer til å bli det. Nå er det bare dritings. Kan du ikke bare komme inn igjen da, Kjell Bjarne, så kanskje noen andre finner henne? Kom og hjelp meg, Eiling! Kjell. Jeg må dra deg.
Det er greit. Vi tar det med ro. Nå tar vi en ting av gangen. Hva er det heter da? Hæ? Ta veska hennes. Er du gal? Tror du jeg... Ta veska hennes, finn ut hva jeg heter! Ja, hell ut da! Reidun Nordsletten? Ja. Hun bor her. 24.12.63. 24.12. Hun har bursdag samme dag som Jesus. I helvete. I dag? Hun er på tjukka, Elling. Er det ikke bare litt fett? Ja, det er fett også, men... Men innenfor fettet så svever en astronaut, Elling. Bare ikke har skadet ungen. Kjell Bjarne. Slapp av. Dette har jeg gjort 100 ganger før med mora mi. Nøkkelen, lås opp. Nei, det kan jeg ikke, Kjell Bjarne. Lås opp døra! Ja, akkurat. Hadde du tenkt at du skulle ha ligget her i trappa på julaften? Kjell Bjarne, altså, når vi får inn henne nå, så går vi rolig ned i leiligheten, og så ringer vi opp hit om et par timer og hører om alt er i orden. Når du går ned, så blir jeg her til du kommer til seg selv. Nei, det kan du ikke. Du ser ut som en voldtektsforbryter. Du kommer til å skremme vannet henne. Det har ikke slått at barnefaren han kan dukke opp her hvert øyeblikk som helst. Dette er vettnes opptreden, Kjell Bjarne. Jeg sier det til Frank. Sånn, ja. Det er fint bare for deg. Det er bra. Tusler ned i leiligheten igjen, jeg da. Se hvordan det står til der. Sånn. Da var det ordene kom til meg. Det var som om de sto skrevet på innsiden av øyelokkene mine. Vi fant henne i trappen. Håret. En sort ravnevinge som vinden slo mot det uvaskede linoleumet. Vi la henne på sengen og så at englene allerede hadde besvangret henne. Du har begått poesi. Hele mitt liv har jeg gått rundt på jorden uten å forstå at jeg er poet, jeg er. Er det rart det har oppstått enkle misforståelser? Når poesien, mitt eget språk, har ligget uoppdaget i meg. Vi fant henne i trappen. Hånd. Vi la henne på sengen og så at englene allerede hadde besvangret henne. Hei, Eli. Hvorfor har ikke du gått og lagt deg? Der er du. Du skjønte hvorfor jeg gikk ned? Hvorfor jeg var så diskret? Jeg gikk for å komme deg til unnsetning. Hvis noe skulle skje. Hva som skjer da? Tenkte du ikke på Reidun Nordslettens mann? At han kanskje synes det var litt rart at du satt midt i stuen hans på julaften? Vet du hva, du skal være veldig glad, du, Kjell Bjarne. Veldig glad for at hun ikke våknet før du gikk ned. Våknet som bare faen, hun.
Ble hun ikke vettskremt av å finne en fremmed orangutang i leiligheten sin? Hun sa ikke noe om det, nei. Jeg leser hun ikke aviser. Så hele byen full av folk som kryper inn gjennom vinduer og voldtar og holder på. Hvor dum går det an å bli, da? Nå synes jeg du skal gå og legge deg, Eiling. Det skal i hvert fall jeg gjøre. Jeg skal fikse en kran for deg senere, da. Akkurat, altså. Det er sånn det er, altså. Reidun Nordstedt finner en vilt fremmed mann i sin egen leilighet, og det første hun ber han om er om han kan reparere kranen hennes. Den kranen drøpte seg. Jeg trodde jeg skulle bli gæren. Ja, akkurat, ja. Du fikk vel låne nøkkel også nå, da, sånn at du kan komme og gå som du vil, ikke sant? Og fikse og male og reparere alt mulig. Kjell Bjarne, du er forelsket. Du skjønner at jeg må si dette til Brandt. Nå har du mistet all kontroll. Kjell Bjarne, all kontroll. Bibliotek var midt i ræva. Vi trenger en snekkerverksted. Vi trenger et bibliotek. Frank har sagt at du ikke skal lese så mye i den groboka, jo, Elling. Det er jo ikke bra for hodet ditt. Det er ikke Frank. Kan vi ikke bare late som vi ikke er der, Kjell Bjarne? Hei. Hei, ja. Du måtte hjelpe ham med Sekk Bjerkevi fra kjelleren. 6? Åja, det er 7, 8. Å, fy faen! Hun inviterte oss på middag! I kveld! Et øyeblikk før du slår deg ihjel. Inviterte hun oss på middag? Ja, hun sa jeg kunne ta med deg. Mange tusen hjertelig takk, du, men jeg er ikke for vane å la meg ta med noe sted. Hvorfor i all verden skulle jeg være med, da? Sitte og høre på at dere diskuterer flatfyll og skifting av pakninger. Dessuten er jeg opptatt. Opptatt? Ja, jeg skal på møte. Ja, det skal du få meg til å tro. Du, jeg er ikke interessert til å få deg til å tro noe som helst. Du får hilse opp. Møte? Hvordan møte, da? Der har ikke du noe med. Like lite som jeg har noe med at du lar deg utnytte av gravide kvinnfolk med alkoholproblemer. Skal vi spille Ludo, da, Eiling, så du kommer i bedre humør? Nei! Poesiaften. De solbrillene der er mine. Du kan ikke ha på deg solbriller når du spiser middag med Reidun Nordsletten. Hva er du skal, Eiling? Jeg skal på diktmøte. Dikt?
Dikt, ja, diktmøte. Det er et veldig viktig møte i kveld om moderne norsk lyrikk. Vet du at du er gæren, du, det var for helt sikkert. Ja. Så nå er man gæren, og bare fordi man går på møte. Alle mennesker går på møte, Kjell Bjarne. Og jeg går på diktmøte, for jeg er nemlig opptatt av lyrikk. Så kommer du her og sier at jeg ikke kan gå på møter. Elling! Har du tenkt ordentlig gjennom dette her, da? Jeg kan godt ta oss og drite i den middagen, jeg, hvis du vil at jeg skal bli med deg. Bare gå på den middagen, du, Kjell Bjarne. Gjør det. Det er grei, Eiling. Bli med. Jeg vet jo ikke hva jeg skal snakke med om. Hvor dum går det an å bli, da? Herregud, der har vi han nå. Fem skjerp. Streite avtaler, faste rammer. Hallo, Eiling. Står du og venter på meg, eller? Han var på vei til noe, men nå vet jeg ikke. Hva, Eiling? Ja. Og Kjell Bjarne, er han oppe? Kjell Bjarne, han er på kino. Han, ja. Han ville på kino, så han... Yes. Jeg hadde tenkt meg på møte, men... Møte? Vet jeg ikke. Vent litt. Hva slags møter du snakker om? Står her. Et diktmøte. Oi, faen. Skal du det? Jeg vet ikke hvor det er, så jeg... Men det er jo lett å finne. Kom her. Se her. Her er det. Du er jævlig tidlig ute. Jeg liker å ha litt god tid. Litt god tid? Ja, jeg er ikke akkurat av den typen som kommer slengende i siste liten. Nei, men nå er klokka fem. Så begynner jo aldri før ved 10-11-tida. Når det står 8, så begynner det vel 8, da? Det begynner ikke 8, det begynner senere eller lenge. Når de skriver 8 i avisen, så må de jo mene 8. Ja, men så ver det 8, du, så tar du deg øl imens. Nei, Frank, jeg drikker ikke øl, Frank. Jeg synes du skal gå på det møtet, jeg. Dette går bra. Bra initiativ, Elling. Se her. Jeg får heller drive gatelangs noen timer. Være en vandrende målskive for blind vold. Men til min forundring merker jeg at mine gamle fiender, svimmelheten og ubehaget slett ikke følger etter meg. Merkelig. Det er helt naturlig at vi poeter går på møter. I dag, Hun trekker nok sine slutninger. At her sitter en mann som har gått så mange runder i byens lysløyper at leveren rett og slett ikke orker mer. Nå er det brus eller død. Mens jeg lå med malaria i Kambodsja. Tikkstubbens tykkelse, overfylte demninger, fuglens pust, gjennom kaviteten og ut. Det neste diktet heter Spindelvev. Spindelvev. Jeg ligger og stirrer på spindelvevet hver gang noe stort og skyldig går i, så braser du gjennom
og river opp. Det er rart med det. Jo verre, det er jo mer klapper i. Ja. Ok! Ja. Har dere det bra der ute? Har vi det bra? Ja! Da er vi i gang. En blond alv flappet moss. Han hadde ikke en sjans. Suger du pikk! Skrek jeg inn i et bleikt øre som fikk Auroras farge midt på natta. Men da vi krøllet lakner i senga, fikk han en solbrun underarm fra hoksen. Dette opp der sola aldri skinner! Jeg ser det helt klart. Jeg må søke mitt publikum gjennom andre fora. Jeg skal bli den mystiske undergrunnspoeten E. Gutten til mor, ja vel, men i en ny og farligere utgave. Det var godt å se at noen andre ble dårlige også. Jo verre det er, jo mer klapper i. Kanskje vi skal gå et sted og ta et glass? Snakke litt stygt om samtidspoesien? Jeg skal hjem. Hvorfor sa jeg ikke bare ja? To pølser og to lomper med sennep, takk. Ja, for å si det som det er. Nei, hei! Jeg må bare få lov til å si alkohol, og jeg tåler det bare ikke. For jeg kan komme til å gjøre ting jeg ikke burde. Jeg drakk sprit en gang, rett fra flasken, sammen med noen andre. Mor kom hjem, og jeg gjorde noe jeg angrer på den dag i dag. Jeg rev av henne gifteringen, og forsøkte å selge kroppen hennes til disse vennene mine. Dårlige venner. Vær så god. Her. Ja. Oi, takk. Ja. Går du ofte på sånne bokshow? For å si det som det er, så har jeg til nå levd et stille og rolig liv. Jeg går sjelden noe sted i det hele tatt. Mm-hmm. Ikke jeg heller. Jeg som aldri har kunnet snakke med fremmede. Og nå bare fosset det ut av meg. Ja, stort sett som fag, da. Med gummislangen festet i nesebordet. Patetisk, jeg visste det patetisk, altså det er helt sykt. Cecilie Kornes trenger psykiatrisk behandling straks. Det er akkurat der du tar feil. Galskap, skjønner du. Det er poetens viktigste kilde. Da var det bare så vidt jeg ikke viste ham diktet mitt. Men jeg hadde et prosjekt. Og som undergrunnspoet må min anonymitet være absolutt. Ja, ja, her bor jeg. Takk for i kveld, og for at du ga deg å kaste bort tida på en gammel mann. Alfons heter jeg. Alfons Jørgensen. Elling. Hva må du? Andre bare lader som om du er gæren, du. Jeg fikk klart inntrykk av at dette var en mann som fortjente en oppmuntring. Alfons? Ja? Du skal få telefonnummeret mitt. Takk, takk. Var dette en venn? Som jeg hadde fått? Uten hjelp fra den norske stat. Hvordan gikk det med middagen, Kjell Bjarne? Jo, møtet. Det var bra. Hvordan møtet var det, egentlig? Det var helt vanlig diktmøte. Jeg skulle blitt med, vet du, Elling. Serverte høne. Kylling. Høne, er de pølse? Ja, jeg bare tar det. Nå er jævla spaniaken. Hvis han jævlen dukker opp her, da ligger han syltynt an. Tenk å sette unge på, altså bare stikke. Ja, hva har du tenkt å gjøre med henne? Har du tenkt å gifte deg med henne? Har du tenkt å gifte deg med Reidun Nordsletten? Du vet jo ingenting om henne. Jo, jeg vet at jeg jobber i vaskeri på et sykehus. Ja, hva vet hun om deg da? Du har jo fortalt om den kjære familien din da, og stefaren din og alle grisene. Ja.
fikk du til dessert da, Kjell Bjarne? Jeg fikk noen puddinggreier, var dritgodt. Var sånn der hjemmelaget karamellpudding. Det faen meg beste desserten jeg har smakt. Hun sa at hun likte meg. Hva? Åja, flott. Hva sa du da? Skulle jeg sagt noe? Hva skal jeg si, ja? Det er ikke noe bra på sånn prating, ja. Det er vel det hun liker ved deg, da. At du er av den tause typen. At du er akkurat sånn som du er, litt sånn mystisk. Mystisk? Ja, jeg vet ikke, jeg. Du får snakke med henne, da. Jeg tror ikke jeg klarer. Jeg vet ikke hvordan jeg skal snakke med henne. Med meg går det faktisk bedre. Særlig nå som Alfons har fått meg til å forstå at verdensangsten er talentets pris. Nå gjelder det bare å finne det riktige forum til diktet mitt. Har du noen surkålpakker? Kjell Bjarne, husker du det Gunn pleide å si? Vi må bli flinkere til å sette ord på følelsene våre. Skal du dra surkål? Ja, takk. 18 bakker. Ta med noen sviskekompott også, ja. Jeg har hatt sånn trøbbel med driting her siste. Kanskje like godt at han ikke sier så mye. Er det du som en Elling? Det er jeg som heter Elling, ja. Men jeg får lov å snakke litt med deg. Kjell Bjarne er butikken. Ja, jeg vet ikke, jeg så at den gikk. Herregud. Her befinner jeg meg midt i et trekantdrama som i en fransk film. Reidun Nordsletten har knyttet seg til Kjell Bjarne for å komme nær meg. Åpne opp da, jeg er nødt til å snakke med deg om en Kjell Bjarne. Er det sikkert at det bare er Kjell Bjarne du skal snakke om? Ja, for det er du som kjenner han best. Jeg må bare si deg at det er ikke all informasjon om Kjell Bjarne jeg kan gi fra meg sånn helt uten videre. Hvorfor ikke det? Fordi et vennskap mellom to menn krever taushet på visse områder. Jeg bare synes at den er så rar. Jeg ville heller brukt det engelske uttrykket rare. Hæ? Det er sjelden. Det betyr sjelden. Åh, det var nydelig sagt. Jeg vet ikke. Det er bare at han sier da ingenting, liksom. Kjell Bjarne er en grubler natur. Hva grubler han på? Ja, si det. Har han hatt mange damer? Mange og mange. Tror du han liker meg? Nei, Reidun Nordsletten. Kjell Bjarne elsker deg. Hva er det jeg står her og sier? En ting er å sprenge grenser, noe annet er å sprenge sitt eget liv i luften. Har han sagt det? Nei. Men jeg kjenner Kjell Bjarne. Ja, nå må du gå. Hæ? Ja, du må gå. Kjell Bjarne kan være hvert øyeblikk som helst. Helledusen. Er han så sjalu? Ja, han bør ikke utfordres, nei. Takk skal du ha. Faen, jeg liker deg, altså. Ja, blir det joika eller snurring, Kjell Bjarne? Nei, det skjedde ikke noe, Kjell Bjarne. Vi bare snakket. Hun vil ha kontakt. Blitt kaldt! Hun vil snakke om deg med meg! Hun elsker deg, Kjell Bjarne! Ja, hallo, det er Elling. Å, hei. Ja, takk, like måte. Jo, det går bra. Fint. Ja da, og med deg da. Hva sier du det?
Ja, men du må bare si fra hvis det noe jeg kan hjelpe deg med. Ja. Ja, akkurat. Seks. Ja. Jaha, ja. Elling! Jeg mente ikke å skremme deg I sted. Elling! Jeg bare lurte på om det var sant det du sa. Nei, Kjell Bjarne, du venter der. Du, Elling! Elling! Jeg lurte på om det var sant det du sa. At du reide hun. Det sant, hun elsker deg. Jeg sa at du elsker henne også. Du skal henne? Tror du ikke at jeg klarer å passe på meg selv? Se skatte igjen, jeg kjenner. Henne pleier å ta et glass med av og til. Nå trengte han meg til å handle inn litt for seg. Skal du... Elling og Kjell Bjarne, majorstuens nye nødteam. Gravid og eldre, ring dag og natt. Vi rykker ut. Jørgensen? Jørgensen? Alfons Jørgensen? Det meg, Elling. Hei. Her sitter jeg som en annen tulling. Har du brukket noe? Jeg håper ikke det. Kjell Bjarne. Ja, dette Kjell Bjarne. Han er... Hei. Hvor er det? Må faen ikke gå på et arbeid her. Det største problemet nå at jeg må på do. Er dassen den da? Nei, nei, Kjell Bjarne. Du kan. Nei. Nå bærer han igjen. Sånn det bare. Kjell Bjarne bærer de menneskene han treffer. Er det ingen her? Pussy. Svarte helvete skal med så mye bøker, da. Hvordan går det med han? Jo, jeg sitter på ramma. Takk skal du ha. Husk ut å kjøpe øl. Ja. Nei. Er det der fremdeles? Å, fy faen, den var nydelig. Jeg var på vei ut for å jage den vekk, da jeg plutselig dro over. Buick Century Hardtop, dette 59-modell. 58. Vi kjøpte den 62. Er den din? Jeg har ikke kjørt den siden kona døde. Den er nok mest vrak nå, tenker jeg. Bare om ikke ødelegger enda mer. Vil du at jeg skal få liv, ja? Kona mi? Kjære, Buicken. Du må gjerne prøve. Jeg tror nok det også for sent, dessverre. Hun døde I 79, og da stoppet bilen også. Mor døde for 2 år og 6 måneder siden. Hvor har du fått tak I alle bøkene fra? Å, de kom bare flagrende. Det mange diktsamlinger, så. Ja, bare lån så mange du vil. Jo, da bare ta for det. Tusen takk. Fy faen, du nydelig, den kjæra! Den skal jeg få på å gå med, så skal du bygge opp fra bånd. Ja, du har sagt det noen ganger nå, men det bare en gammel bil som ikke virker. Nydelig! Ja, nydeligere enn Reine Noslettens. Vet du hva, Elling? Den I bilsenteret. Du, glem den gamle bilen. Konsentrer deg heller om forholdet til Reine Noslettens. Forholdet? Ja! Jeg ser det, jeg ser det.
hele mitt liv har jeg hatt en enorm respekt for arbeiderbevegelsens møysommelige og nitide arbeid. Lediggang har alltid vært min største fiende. Jeg en prosjektenes mann. Altså, hvis du fortsetter sånn, så blir det både svimmel og kaster opp. Jeg klarer ikke mer! Ja, du blir i hvert fall ikke klarer i hodet. Hjelp meg da, Eiling! Ja, men du må jo finne på noe, da, har jeg sagt. Du får gjøre et eller annet, da, som imponerer noe fint. Ja, men jeg vet jo faen ikke hva jeg skal si til deg! Slipp, slipp, Janne. Dette her ikke mat. Slipp, ja. Slipp! Er du dårlig, Kjell Bjarne? Nei. Han var helt gal, Frank. Men nå, total handlingslammelse. Han vil ikke spille Ludo engang. Du. Du har det vondt noen plass, Kjell Bjarne. Nei. Ja, men... Ja, hva det med deg, da? Kjell Bjarne forelsket. Det ikke det. Jo. Yes, har du dama på gang? Ja. Og hun sprenggravid, Frank. Nei. Jo. Yes, det sant? Ja, Frank. Nei, men så flott, da. Gratulerer, Kjell Bjarne. Men da kan du ikke ligge her, du må finne på noe. Hæ? Jeg inviterer deg på middag, kino, hva som helst, hører du? Jo. Og du da, snerpe frøken, har du noe på gang? Ja, Frank, jeg har det. Ja, fint det. Jeg gjorde det! Faen, jeg har gjort det, Eiling. Jeg bare gjorde det, og så har jeg gjort. Gjorde hva da? Inviterte deg ut. Åja, fint. Du, Kjell Bjarne! Hei. Hei. Jeg skulle bare takke for invitasjonen. Hei. Takk ikke meg, takk Kjell Bjarne. Nei, takk Elling. Ja, takk begge to andre, men du sa jo ikke akkurat når. Reidun lurer på når det er. Sa du ikke når? Nei. Det vel lov det, da. Det nå, ja. Jeg rekker en til jakka mi, da. Ha det hyggelig. Hæ? Nei, Elling! Du, Elling! Vent da! Jeg skal på møte. Kjell Bjarne! Hva er det du driver med? Jeg ser på datostemplingen. Hva holdt du på med? Det forskjellig datostempling, at datostemplingen ikke lik. Dette 2003. Ja, ja, dette 2005. Og så? Kanskje 2003 et bedre surkålår enn 2005. Skal du ha dem eller ikke? Har du sigarer? I kassa. Ingen klar over det, men byen har fått en ny poet. Surkålpoeten. Den gåtefulle E slår til igjen. Du røyker jo ikke, du. Dere har hatt det fint. Vært ute og spist. Jeg viste deg bjuken. Ja, den var bra fin. Reidun tok og vasket hele leiligheten, altså. Og så pratet vi da. Han forresten mye bedre i foten sin. Var det fint? Du prøver å imponere. Du prøver å trenge deg inn på min venn, Alfons Jørgensen. Late som det din venn. Late som det din bil. Jeg later ikke som det var min bil. Jeg trengte meg ikke inn. Vet du hva? Han føler seg presset. Dette skjønner du. Nå må jeg finne en rekke skiten med deg. Allerede dagen etter var det en tone som om de hadde kjent hverandre bestandig. Men jeg har da i hvert fall diktene mine for meg selv. Han får aldri den bilen der til å starte. Det får jeg vel? Ja, det får han, ja. Ja, ser det da. Inviterer jeg på biltur. På biltur? Ja. Ja, mener du at... Han mener biltur. Det en tur med bil, hvor man kjører rundt med bil til turen slutt.
Vet dere hva? Vi drar på hytta. Jeg har en hytteståen jeg som ikke har brukt på året der. Hør, Kjell Bjørne! Vi har bunnet på hyttetur! Hæ? Hyttetur? Ja, hvis det ok for Frank, så... Dette har Frank ingenting med. Hvem Frank? Ingen. Jeg skal snakke med deg, Eiling. Dere begynner bare å krangle. Nei, altså, dette skal ikke du blande opp i det hele tatt. Det er på tide at denne Frank Åsli blir satt litt på plass. Jeg er ikke av den typen som kryper for Oslo kommune, så jeg skulle liksom ikke få dra på hyttetur, jeg da. Slapp av, Eiling! Nei! Altså, jeg som ikke har vært på hyttetur hele mitt liv. Aldri, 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 aldri! Så skal den der kommuneratta få bestemme hva jeg skal gjøre og ikke gjøre. Så jeg skulle liksom ikke få lov til å dra, jeg da, bare for at... Snakk med Frank, du. Gjør det. Så be han om å ringe meg. Ja, nå er det kaffe, så du sa. Alfons Jørgensen. Ja, så du har begynt å mingle med åndseliten nå, Elling. Er det noe gærent med han, siden du kjenner han? Nei, bevares. Han ga ut et par diktsamlinger. Han er ganske kjent, han. Hvorfor har du ikke fortalt at du kan mekke bil til blane? Det var aldri noen som spurte. Nå må dere faen meg oppføre dere ordentlig, gutta. Nå, Frank, nå! Og hyttetur. Yes! Billy! Havet som en norsk lundell. En av hans edru faser. Ja, da er det bra vi ikke har drukket. Er det fordi det er meg? Er det fordi jeg endelig skal på hyttetur? Ta det med ro, Elling. De er ikke ute til deg. De kommer til meg som er sjåfør. Det er plutselig uinteressant. Jeg er da bare fordi jeg sitter i baksetet. Jeg har faktisk vært i klammeri med politiet før. Jeg. De bortførte meg fra leiligheten min. Hysj! Vognetegner rutinekontroll. Kan jeg få se vognkort og førerkort? Ja. Ja, så. Ute på tur. Er vel ikke den verste kjæra å kjøre rundt i dette her? Det er Kjell Bjarne som har fikset han. Er det en Buick Century? Ja, stemmer. Det er Buick Century Hardtop 58-modell. Hvorfor kan alle navnene på denne bilen? Det er 6 liters motor, da. Så er det V8, ser du. Du ser under, så ser du at det er sånn der toports på gasser. Det er jævla vanskelig å få tak i originale deler, egentlig. Så der borte har du servo. Ei! Ai, teftingen er løs igjen. Tefting? Hva faen er det du snakker om, da? Det er radiatorslangen. Teftingen? Altså, der jeg kommer fra, så sier vi teftingen. Slipp, Elling! Den kan jeg gå i stykket. Ja, den er løs! Det skal være sånn! Bare ikke leieboeren har fyrt opp inventaret, så kan vi ha det fint her noen dager. Du skulle ha en båt også. Er du båtsantelling? Elling er gammel sjømann, da. Du, ta og spør noen de karibiske øyre, Al. Eller han var leiesoldat i Bosnia. Nå skal jeg sove, Al. Jo, sov hvor du vil. Du er her. Tre soverom, så. Sove her, vi kjeder. Vi kan sove her, ikke, Bjørne? Greit. Det går ikke, det skjønner du. Det tar ikke du noe med.
Dette her er helt sykt. Det er ikke naturlig det du tenker på nå. Du kommer til å klemme ungen ihjel. Vil du gjøre deg selv til drapsmann bare på grunn av litt pervers sex? Stikk ut og fisk du nå. Trenger du soveposer, sjø? Jeg kan re opp til deg. Det gjør du ikke. Skal han all forbered med reven alene, eller? Det er noen som vil hjelpe til å bære ved. Hvor har du lært å lage det her, Kjellbjørne? Hva er Heimstad lærer? Jeg lærte ikke noen ting på skolen, jeg. Jeg har blitt ferdig med åten en gang, jeg. Ikke på sånn spesialskole, jeg. Den trodde at jeg var idiot. Det er riktig, det er Kjellbjørne. Han lærte ikke å lese før han fikk sitt første pornoblad. Jeg mener at Arbeiderpartiet som må ta på seg skylda for dere her. Ja, for at ikke vi fikk noe skole og sånne ting. Altså, nå må vi bremse opp litt her. Vi blander ikke Arbeiderpartiet opp i dette. Arbeiderpartiet har ingenting med dette å gjøre. Jo, men det var jo dem som hadde regjeringen og kongen og... Altså, man kan jo ikke si at et hus er dårlig bare fordi om noen av plankene er råtne, kan man vel? Hæ? Han snakker i bilder. Oh. Spørsmålet er hvor de råtne plankene kom fra. Byggmaker. Tenk på, hvem var det som smuglet de råtne plankene inn på byggeplassen? Arbeidere? Tilsynelatende sosialdemokratiske arbeidere fra Arbeiderpartiet? Ja, nettopp. Nettopp ikke! For de var kjøpt og betalt av CIA og KGB. Det er CIA og KGB som har smuglet de råtne plankene inn i huset vårt. Ja, men for faen, da får du ta oss og ringe dem da, så skjeller dem ut. Ja, da tror jeg går og... Stille meg for noe. Du veier 109 kilo, Kjellbjørn. Det måtte jo komme. Det øyeblikket da Kjellbjørn ble tvunget til å velge mellom Reidun Nordsletten og meg. Du, Eli. Ja, hva er det nå? Nei, ikke noe. Ja, så gå og legg deg, da. Kan jeg få låne underbuksa di? Har du ikke ren underbukse på deg? Nei. Nå skiftet du sist. Jeg er ikke helt sikker. Fort gjort å gå sur i ukene. Men faen, jeg kunne jo ikke vite at Reidun... At hun ville at jeg skulle... Det kunne ikke jeg vite, da. Jeg trodde at jeg skulle bo på rom sammen med deg, jo. Spilte liksom ingen rolle, da. Du vil ikke låne sokkene mine også? Jo, takk. Så takker du meg ordentlig. Tusen takk. Thank you.
Elling! Ja, så der du. Underbuksene gjorde underverket, skjønner jeg. Det har begynt. Brølfitt i helvete på den måten, da. Det har begynt! Hva det som har begynt? Reidun, det har begynt! Mener du å fortelle meg at Reidun Nordsletten ligger der oppe og føder nå? Ja! Gjør noe da! Hold kjeften på deg! Hva? Også på et norsk sykehus? Flere timer til fødselen kommer ordentlig i gang. Ja, dere må da skjønne at du kommer til å føde hvert sekund som helst. Men hvor svært egentlig et sånt vannuavheng? Kanskje det blir siamesiske tvillinger eller klumpfot? Å, nå er det nok. Så jævla urettferdig da, hvis det blir både vannu og klumpfot. Nå stopper vi. Dette kommer til å gå bra. 10 fingre, 10 tær. Kom dere inn og få litt søvn, så ringer dere i morgen og forteller hva det blir. Vi kan ikke legge oss nå. Hvorfor ikke det? Vi går og tar oss et glass. Et glass, hva da? Vin! Vin? Vi drikker jo ikke vin! Det er nettopp altså, dette er unntaket som bekrefter regelen. Vi drikker ikke vin, derfor så tar vi oss et glass nå! Jævla stort sted, da. Vær så god. Vi hjelper jo ikke en dritt, dette her. Nå tar du det med ro, kjellbjerne. Dette er ikke saft. Hvis du har tenkt å bli full nå, så bærer det rett av gårde til Brøynes. Og da er det ikke godt å si hvem du kom på rom sammen. Disse glassene er jo ikke større enn dem vi har egg i. Helling, du faen meg kamerat. Hvis jeg var kranglete, så er det bare fordi at jeg var redd. Men nå er jeg ikke redd. Selv Bjarne, vi er venner. Du trenger ikke å håndhilse på meg hele tiden. Nå sier vi skål for det som holder på å skje. Skål! Skål, Helling. Og så går du rolig ut og ringer til sykehuset med en gang. Jeg tror kanskje at det er best at du ringer. Nei, Kjellbjørn, det er ikke best. Nå går du rolig ut og ringer med en eneste gang. Kellner? Ja? Jeg vil bare si et par ting. Sett deg, sett deg. Ok. Kjæresten hans ligger på sykehus og føder akkurat nå. Yes. Rita, får du frem en flaske champagne? Dere, han typen i kjeledressen holder på å bli pappa! Ja? Nesten 5 kilo, eller? Så ble jeg helvete svær, jente! Hørte du det, Elling? Nesten 5 kilo! Du kommer til å bli enda større enn deg, skjønne! Jeg vet fremdeles ikke hvordan vi kom oss hjem den natten. Fylla har tatt knekken på oss, Frank. Kan ikke godt ordne en tilbaketransport til Brøynes med en gang. Herregud, Elling. Brøynes er for skrullinger. Det er helt normalt at dere er ute og feirer ungen. Står det bra til med mor og barn? Vet ikke.
Ta deg en parasett, og så tørker du opp spyet her. Og du, Elling, når du kommer til ektene, så kan du lese disse. Lånte de på biblioteket til deg. Og pass på dato. Å, fy til helvete. Synes dere klarer dere jævlig bra, gutta? Alt går over. God veldig, Kjell-Bjørne. Eller for å si det på en annen måte. Alt går over til noe annet. Så det jeg tok med Dagbladet her? Ja, det var sint av det. La du merke til surkålpoeten? Yes, ja. Det var ikke så gærent heller, det diktet. E? Ja. Jeg kunne ikke annet enn å brøle av lykke da jeg leste i avisen om Kåre Svingen og surkålpakken han hadde kjøpt på Priks på Majorstuen. Jeg har rett og slett debutert. Rundt omkring sitter det tusenvis av mennesker og diskuterer hvem som skjuler seg bak den mystiske en. Jeg er på alles lepper nå. Klart det kunne være fristen å stå frem. Men nei, jeg vil være den jeg er. Gutten til mor. Den anonyme stemmen fra de nattestille gatene. Se på meg. Se på meg. Say